Si ok, det er jo sammenbrudd, dette er jo fortapt. Det er en apokalypse, ikke sant? Men samtidig apokalyptiske fremtider kan også være en del for å sette en mulighet for å starte på nytt. Velkommen til et nytt webinar i serien Veien til bærekraft fra kunnskap til praksis. Og i dag skal vi snakke om historiefortelling som en metode for bærekraftig utvikling. I dag sitter jeg her sammen med Carmen Mapis. Carmen er stipendiat ved Institutt for by- og regionplanlegging. Velkommen, Carmen. Tusen takk. Vi skal snakke om hvordan vi kan skape en grønnere fremtid, og hvordan vi kan få til en fremtid som vi ønsker å være en del av, og som er i tråd med planetens tålegrense. Og det handler jo om historiene vi forteller både oss selv og andre. Men aller først, Carmen, hva var det som gjorde at du fikk lyst til å spesialisere deg innenfor dette området? Det som gjør at jeg er veldig opptatt av en bærekraftig fremtid, er at jeg er bekymret over de forskjellige kriser vi står over, og at jeg forstår at planeten har en tålegrense som har blitt passert flere ganger. Og det gjør at jeg er interessert over å finne alternativer og finne metoder som kan utfordre den status quo og hjelpe oss å tenke på nye måter. Og hvordan kan vi leve et godt liv fremover. Vi skal snakke mer om dette veldig raskt, men aller først skal du få komme med en liten introduksjon til temaet. Hei! Jeg vil ta opp et grunnleggende spørsmål. Hvordan kan vi planlegge og bygge en grønnere fremtid innenfor planetens grenser? Dette er en avgjørende tema, fordi både naturkrise og klimakrise viser oss at vi må snu utviklingen. Og da sentralt står ordet bærekraft. Ordet bærekraft dukker opp internasjonalt i 1987, i Brundtland-rapporten. Og siden den gang har vist at vår økonomiske forbruksmønster, forsterket av den industrielle revolusjonen, presser planeten tålegrenser. Og likevel, løsningen er vanskelig. Natur og klima tapper ofte mot økonomi. Virkningen av menneskeskapte ødeleggelser er vanskelig å måle presist. Og dette gir rom for narrativer som holder samfunnet frakoblet fra virkeligheten. I Norge kan landskapet fra lufta se grønt og uberørt ut. Men forskere som Anna Sverdrup Tigersson viser ut at naturkvaliteten svekkes, arter forsvinner og økosystemer blir mer sårbare. Og dette fører oss til natur under press. Vi står i en polykrise. Klima, energi, natur og økonomi henger sammen. Og transport og arealbruk driver presset. Klimaendringen gjør naturen mer sårbare. Arter og økosystemer forsvinner. Poenget er klart. Vi må begynne å planlegge på naturens premisser. Bærekraften har noen blinde flekker. Bærekraft er et ord som brukes mye, men i praksis blir det ofte tomt, tøyelig. Det har en naturdimensjon som ofte tapper mot økonomisk logikk og markedslogikk. Vi har allerede overskredet flere av de planetary boundaries. Fortsetter vi som før, blir det stadig mer sårbare. Og her peker forskere som Ruth Levitas og David Pinder på behovet for forestillingsevne, evnen til å se andre mulige fremtider. Og da skal jeg introdusere utopi som metode. Hva er en utopi? En utopi er en forestilling om hvordan samfunnet kunne vært eller kan bli. Et idealbilde som utfordrer dagens begrensninger og åpner for nye muligheter. I planlegging for eksempel handler utopisk tenkning ikke om urealistiske drømmer, men om å gi rom for kreativitet,
langsiktighet og håp. Ved å bruke utopier som verktøy i kommunal planlegging, for eksempel, kan vi stille spørsmål ved det som alltid har vært, og i stedet utforske hvordan lokalsamfunnet kan utvikle seg i en mer bærekraftig retning. Utopisk tenkning inviterer oss til å se forbi dagens konfliktlinjer og forestille oss fremtider som er både ønskelig og oppnåelig. Og dermed styrke evnen til å handle proaktivt i møte med miljømessige, sosiale og økonomiske utfordringer. Utopi handler ikke om en ferdig blå kopi, men om en verktøy for å tenke nytt. Ruth Levitas metode handler om 3 dimensjoner. Arkeologi kritiserer nåtiden og satser på en evaluering på hvordan ting har blitt kjørt frem til nå. Ontologi spør hva slags liv vi ønsker å leve. Setter i gang en forestillingsevne til å komme frem til den grønne fremtid vi ønsker. Arkitektur bygger realistiske alternativer som inkluderer kontekst innenfor naturens premisser. Det handler om å gå fra det som er, til hva om. Og da kan man bruke fortelling som verktøy. Fortelling kan gjøre fremtiden håndgripelig. Den gir oss et felles språk, åpner for kreativitet og knytter mål til handling. Denne tilnærmingen kan også brukes i andre sektorer, som transport og infrastruktur. Utforske grønnere mobilitetsfremtider, ta hensyn til naturgrenser tidlig i planprosesser, bygge legitimitet gjennom deltakelse. Hvilken apokalypse og hvem sin utopi? Miljøkrisen kan forstås gjennom ulike fortellinger. Noen fremstiller den som en endelig apokalypse, et uunngåelig sammenbrudd. Slike narrativer gir lett grobunn for håpløshet og resignasjon. Andre leser apokalypsen som en åpenbaring, en avsløring av hvor ødeleggende dagens økonomiske og realbruksmønstre er, men også en invitasjon til å utforske nye muligheter. I dag ser vi hvordan klimakrisen ofte blir brukt til å legitimere grønn modernisering. Løsninger som lover en sømløs overgang til et bærekraftig samfunn, men uten å endre grunnleggende makt- og samfunnsstrukturer. Dette kan betegnes som en utopi i negativ forstand. En drøm som holder oss fast i status quo. Motstykket finner vi i utopiske tradisjoner, både i litteraturen og i praksis. Fortellinger og eksperimenter som våger å tenke annerledes kan fungere som kritiske speil mot nåtiden, og åpne for nye handlinger. Ved å forestille seg alternative fremtider på naturens premisser, skapes rom for lokal matproduksjon, rewilding, kulturarv og grønne løsninger som springer ut av stedet selv. Det avgjørende spørsmålet er derfor: skal vi forstå krisen som slutten, eller som begynnelse på noe nytt? Dersom grønn politikk og planlegging skal beholde sin radikale kraft, må de ikke nøytralisere seg etablerte interesser. I stedet må den utopiske dimensjonen gjøres eksplisitt, slik at vi kan koble kunnskap om krisen til fremtidsbilder som engasjerer, mobiliserer og inspirerer til handling. Å planlegge med naturen, og ikke mot den, innebærer å gjøre plass til håp. Og det er ikke bare i vår interesse, men det er planetens interesse. Vi trenger mer enn tekniske quasi-løsninger. Diskusjon om videre samfunnsutvikling må ta høyde for naturens tålegrense. Kombinasjonen av utopi, fortelling og workshop åpner nye rom for planlegging. Takk for et fint innlegg, Carmen. Du bruker ordet utopi. For meg så er det et litt negativt ord. Det er litt uoppnåelig. Men hva legger du i det begrepet? Utopi handler ikke om noe som vi ikke kan oppnå, men det handler om drømmer om fremtiden, om visjoner om fremtiden,
Og ha disse visjoner og drømmer som en kompass for å vise veien til det vi ønsker. Ja, for vi snakker jo ofte om visjoner og mål i Statens vegvesen. Men samtidig så liker jeg veldig godt at du sa ordet drømmer. Det er et ord jeg er veldig glad i, men som ikke brukes så mye. Men uansett så handler dette egentlig da om å sette ord på en framtid vi ønsker å være en del av. Absolutt. Og husk at det er en stor forskjell mellom utopi og dystopi. Ja. Fordi, ja, kanskje det som er en utopi for et samfunn kan være veldig dystopisk for ham. Det viktigste er vel da egentlig å ha noe felles å styre mot. Du sier at vi trenger en ny fortelling som kan fungere som rett og slett dette vi vil styre mot, men på naturens premisser. Hvordan skal vi greie å få til det? Enn så lenge så er det veldig vanlig å si at vi er opptatt av vekst, økonomisk vekst. Og naturen er litt på side, litt som i baktanke. Men en måte å klare dette på er å se på naturen og se på miljø som en aktør som vi samarbeider med. Det har vært en lang oppgangsperiode egentlig med økonomisk vekst siden etterkrigstiden. De siste årene så har jo naturmangfoldet vært under veldig press. Vi har sett en klimakrise, vi har geopolitiske uroligheter rundt oss. Så det er en ganske ny situasjon og ganske mye som skjer rundt oss. Hva slags forestillingsevne har vi mennesker da i forhold til fremtiden? Jeg vil tro at vi ser på den veldig ulikt. Ja, på en måte så kan man se det på at vi kan ta flere alternativer. Det med å se planning og det integrere utopi som en del av planning er en alternativ som vi har, det er en scenario som vi har. Vi kan også gå andre veier og si, ok, dette er jo sammenbrudd. Dette er jo fortapt. Det er en apokalypse, ikke sant? Men samtidig apokalyptiske fremtider kan også være en del for å sette en mulighet for å starte på nytt. Her i Norge så har det vært en utopisk tanke en gang i tida om å tenke på velferdsstaten. Og kanskje det virker veldig fremmed fra før, ikke sant? At folk skal få hjelp av staten. Men det var jo en visjon som har gjort noe veldig fantastisk i Norge. Ikke sant? Så samfunnet i Norge har utviklet allerede noe veldig viktig uten utopi. Så hvorfor ikke drømme om at natur kan være en del av den neste avtale vi har, av den neste del av hvordan vi planlegger. Ok, vi forstår i min vitenskapelige normativa at det er en grense. Så innenfor den grensen kan det være en fremtid der du lykkes, jeg lykkes og natur lykkes. Ja, for du bruker også begrepet at vi må utvide den planmessige horisonten vår. Hva legger du i det? Ja, i planning, nå har jeg startet i min PhD innom det norske systemet, den norske planleggingen, og så er det jo nasjonalplan, regionalplan, og kommunalplan, og alt ser ut til å være veldig kortsiktig. Vi skal utvikle denne liten regionalplan, eller denne lille del av planen, for de neste 5 år. Fordi det utvikler, eller det en grunneier ønsker det, ønsker å bli rik i morgen. Men hva skjer i 50 år? Ikke sant? Så det med å ha en evne, en forestillelsesevne, er å se i en langsiktig horisonten og utfordre den norske planen til å bli mer forutsigbar. Vi må nok sikkert også utfordre oss selv litt til å tenke litt annerledes. Altså absolutt. Gå litt utenfor komfortzonen, rett og slett. Altså åpne opp tankevirksomheten. Det er jo studier som viser at vi ønsker, ikke sant? Vi har drevet av ønsker. Vi ønsker noe som vi aldri oppnår. Så det blir jo alltid en marked for noe nytt.
Men hvis man tenker med andre premisser, og hvis vi tenker på at vi er i en krise, så da prioriterer man ting på en annen måte. Og så lærer vi oss å være lykkelig på noe som ikke er basert på ting. Ja, rett og slett utvide vår egen forestillingsevne egentlig om det gode liv. Ja, vi har en partner der som er helt stille. Ikke sant? Naturen kan ikke skrike. Når det skriker høyt. Ja, da er det krise. Det er absolutt krise. Men nå, frem til nå, det er fremdeles ikke sant, en mulighet til å si, vet du hva, du er min partner, du er ikke imot mine ønsker. Å drikke vann som er ren, ikke sant, og gå ut i skogen og høre på fuglene. Både på det som betyr mentalt for meg, men også for det som betyr på økologien. Men hvordan skal vi da greie å lage den gode historien som gjør at ikke bare du og jeg, men de aller fleste vil være med på den? Kanskje statsforvalter trenger også en fortelling. Kanskje vi trenger mer konkrete rammeverker fra staten. Så hvis det er sant at vi er i en klimakrise, da er det noe vi trenger. At det er en sunn natur, en sunn økosystem. Så det er ikke mer enn det. Ja. Vi i Statens vegvesen er jo opptatt av brukermedvirkning når vi skal gjennomføre prosjekter. Hvordan skal vi få det til på en god måte, tenker du? Ja, det er jo med å integrere så mange som mulig inn i samtale. Det skal være tilgjengelig for flere aktører enn bare de som skal utvikle veien fra A til B. Men også at det inkluderes andre folk, og deres stemmer tas seriøst. Men i prosesser så er det ofte noen som roper høyere enn andre. Hvordan skal vi greie å få inkludert alle de tause? Naturen er for så vidt også taus, sammen med en del mennesker også. Også natur kan ikke sitte ved bordet og fortelle, ikke sant, jeg sliter med det og sliter med det, så vær så snill, ikke gjør det. Men dere har en del forskere som jobber, og han har jobbet veldig lenge, som kunne være inkludert. Et av suksesskriteriene er kanskje det at veldig mange, jeg kan ikke si alle, for det er kanskje umulig, men at veldig mange tror på fortellingen. Der ligger det en stor utfordring i å få bredden nok i tale. Ja. Da er det myndighetene som har også en avgjørende rolle. Spesielt i Norge, da det er en demokratisk land. Og at ting er ikke så vanskelig, det er jo lett å ta en samtale. Du sitter her og inviterte meg for å ta dette samtale, så det er en mulighet som kanskje ikke finnes i andre land, som det er ikke, demokrati har ikke kommet så langt. Så da har vi noe som er unik, og kanskje Norge kan være fronten til noe helt unikt. Når det var for eksempel pandemie, det var noe som trodde, ja, det finnes covid, og noe som ikke trodde på covid. Men alle sammen var med munnbind, ikke sant? For å ta vare på den andre. Vi trodde på historien. Vi trodde at det var viktig, ikke sant? Og nå er det en annen historie vi må tro på. Ja. Vi må tro på naturen også, som er under press. Og akkurat nå når vi sitter her, så har vi vært gjennom en skikkelig storm. Og det er mye vann, og det er, ja. Så vi må tro på historiene vi ser. Men det er kanskje litt vanskelig å se dem da. Jeg vet ikke. Ja, kanskje vi kunne tenke oss at det er lurt å være strategisk med hvordan skal vi leve fremover. Og så forstå at kanskje det er ikke så lurt å vente på at det er en absolutt sammenbrudd, ikke sant? Og flere og flere arter som forsvinner, skal vi vente til at vi kommer til den tidspunkt. Heldigvis så har vi ikke en situasjon som da covid eksploderte ut i verden, ikke sant? Vi er rett før, eller kanskje midt imellom, men fortsatt er en mulighet til å snu den. Og vi har allerede den fortellingen. Den kommer fra FN, ikke sant? Den naturavtale ble signert, ikke sant? Vi er en del av Parisavtalen. Nå sitter vi jo her på NMBU, hvor det finnes veldig mye kunnskap. Trenger vi mer kunnskap, eller burde vi
en kombinasjon kanskje av mer kunnskap og det å fortelle mer historiene om hva som skjer, for det skjer litt her og litt der, og så plutselig så blir det mye. Er det noe der rundt, eller har du noen tanker rundt eventuelle kunnskapshull vi måtte ha? Skulle jeg ønske å ha svar på alt, men det jeg kan dele akkurat angående det, er at det er veldig mye forskning som blir gjort om natur, om kriser, om hvor det består akkurat nå, hva kan vi gjøre, massevis. Det som mangler er en kanal som fører den informasjonen som av og til ble produsert i en veldig akademisk språk, som er ikke tilgjengelig for alle, også med kanaler som det du åpner akkurat nå. Ikke sant? Noe som gjør at bærekraft kan komme inn i praksis. Også en samarbeid, det du gjør akkurat nå, er en god del av det som vi trenger. Vi trenger at media er mer engasjert, vi trenger at akademikere er flinkere til å fortelle hva det egentlig handler om, på en måte som alle forstår. Ikke sant? Og så, ja, det... Da er vi tilbake til å få alle med oss på historien. Ja. Vi må kommunisere egentlig så enkelt at et lite barn kanskje kan forstå det, og ja, alle vi andre. Men det er viktig å holde den positive med utopi. Utopi er en drøm, det er en visjon, det er noe positivt. Hvis vi forteller det, klimakrise, nå er det egentlig, da kan vi bare begynne å brenne ned hele skogen, det er jo på en. Men hvis man tenker alt som kan bevares, alt som kan fortsatt bygges på, alt som kan vi arbeide sammen, nye metoder som vi kan implementere, og ha natur med i samtale, ikke sant? Ikke som en selvfølge. Det er på en måte noe som vi trenger i en fortelling. Ja. Jeg hører deg jo si behold håpet. Det er håp, alt er ikke ute ennå, og det er et veldig godt budskap. Vi kan gjøre noe, og det må vi gjøre. Ja. Tusen takk, Carmen. Du har løftet verdien av å ha felles mål, drømmer, utopier. Og ikke minst den der kraften som vi kan få til hvis vi jobber mot det samme. Her er det håp om en bærekraftig fremtid. Så takk for at du har delt kompetanse og kunnskap med oss. Tusen takk for å ha meg her, og takk for denne muligheten. I neste webinar kommer Elin Kubberød hit, og hun er professor og prorektor her ved NMBU, og da skal vi snakke om innovasjon.